Hallan, hallan, hvem er det? Hva er det som står, man? Enjoy the episode, like og subscribe. Grabbar. Vi må snakke med deg, så... Nei, vi måste vänta till de kommer ut. Vi väntar till de kommer ut. Jo da, jo, Leif, gjør deg klar, gjør deg klar. Gjør deg klar, Leif. Leif. Leif, nesten, nesten, nesten. Almost there. Er du nærmere nok? Hva skjer? Iskild. Jeg vil ha is. Ja, jeg vet. Endelig, Leif. Nei, nei, jeg vet. Hvorfor det? Men deg også. Jep, nei. Det er jo mannen bak Leppens lem som sitter bak her. Den som hadde ekstra fersk saus. Oi. Oi. Det er ikke det, Leif. Jo, jo, se, nå kommer han nærmere med en gang. Du, ta deg brillene og tørkle. Ja, hvis du tar deg skjorta, så er det en deal. Oi, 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 oi. Det kan ikke gå bare en vei dette, vet du. Nei, men da står vi over. Da er det no deal. For denne gang. Ja, hvem er du, da? Takk for follow-up, Snitt. Jeg er Lotte. Etternavn? Vold. Ok. Det var huset koste seg inn på toaletten. Hvis du fikk den her og spilte ispillende lyd. Jeg er Karl Aker. Nei, du er ikke Karl med C. Underbuksetasjen? Han bommet på introduksjonen. Underbuksetasjen, han sitter vel der? Jeg sitter her, ja. Det stemmer. Men nå har jeg faktisk på meg bukser denne gangen her. Ja, jeg ser du har blitt flink til å bruke det. Jeg skal det. Det er fordi det var litt kaldt i dag. Blåste litt sted. Ja. Jeg synes de der leopardbokserne er så fine, jeg. Jeg er helt enig. Og det er ikke bokser forresten, det er badeshorts. Ja, det er veldig korte badeshortser, da. Ja, men det er sånn det skal være det. Mest mulig quads, er ikke det det heter? Sånn at du risikerer å vise litt lem, eller? Det er helt riktig. Ja, det er bra. Da ser du hjelmen over skyttegrava. Carl, lenge siden jeg sette. Ja, likewise. Du sier du har full kontroll, Stian, men han har jo snakket bak din rygg, så det er jo litt... Drit, jeg klarer ikke om han har sagt nå. Nei, han sa at du ikke egnet deg som leder, for at du ble sur så fort. Ja, hvor er han? Hvor frekker han er? Han har blitt helt sur igjen. Satan, han kjøpte samme kniv. Men bør jeg ikke slå han med en kniv nå på grunn av det? Nei, jeg skal gjøre ferdig ting jeg tror på hans. Jeg liker det. Hvem sin hund er det der? Det er svensk importhund. Jeg liker det. Hvorfor står du bare og holder deg selv på hoftene? Her ser jeg for meg akkurat som Thor. Han er så skadet, altså. Hvorfor har du så mye portretter av... Også den toalett? Det ble litt slitsomt å gå ned. Jeg går aldri til å glemme det der studio du leide ned i Grove Street, da. Jeg sa det var tidlig. Takk for follow, Benrix. Kan jeg, jeg må kvitte meg med det. Hvorfor har du to elektrosjokkvåpen her? En er mitt, og andre er Morton sitt. Halla. Very nice. Koster ikke de sånn 70-80 tusen? Jo. Småpeng. Den glokken som ligger der, hvor den kommer fra? Om du säger att du har kontroll på Konrad, då må du fan ha kontroll på han. För du har inte varit där här de sista dagarna, han har varit helt jävlig. Ja, jag har nu nästledare och så har han höjre hopp. Bara håll honom i flock. Ja, han blev slått ner med en golfklubba för en timme, alltså. Ja, men det är flöjt. Jag är snod. Ja, då är det inte flöjt. Ja, men han tålar ju ingenting. Du säger ingenting till honom så är det... Ja. Og så var det noen grønne, så hadde kledd seg ut i noe grønt. Da hadde de kledd seg ut i grønt, men gidder jeg faen ikke. Skal man ta alle som kledd seg ut i grønt, så er det faen meg. Det finnes to typer måter å kled seg grønt. Du kleder deg enten i en grønn klesplagg fordi du liker grønt, eller så kleder du deg i grønn for å plage og provosere. Mm. Ja.
Takk skal du ha, Pristake. Han tenker jo ikke. Eller Richard. Bare gjør en handling. Takk for det. Å, han skyter båten, så skyter vi de. Det er jo sånn han sier. Ja. Han har tok liksom over din stil, da. Du, det er ikke helt min stil. Men hvor er han? Det er veldig dere som kjøpte M5. Carl? Nei, det er meg som har kjøpt det. Fy faen, Carl. Ja. Men det må vi ha fått anmeldelser om at det er grønne folk som driver over. Nei, det tror jeg ikke. Ikke si at han kommer an. Jo, det er det kanskje. Da setter jeg inn, Marton. Hvis ikke tar vi... Nei. Skal vi ta... Leif, vi kan ta lowrideren. Skal Marton sette seg her. Jeg elsker en lowrider. Bare ta og fyll bensin på den, da. Det var lite bensin, tror jeg. Stian går til totalt død lenge. Det var akkurat å score og fikse den. Jeg vet, du hører jo Konrad på radioen. Den bilen her er meta, ass. Den er så kul. Hva er vi skal for noe nå? Nå får jeg ikke med meg noe som helst. Det soner ut i huet mitt. Nei, det er vel noe med et annet slag. Jeg tenkte på om jeg hadde katten din på hotellet. Jeg må finne den jeg også. Har du holdt på sånn med det Joksokka? Hva da? At han snakker om Stian når han er inte i byen. Ja, men det har meg Stian tatt på en stund siden. Han har ikke ja, sagt mer etter det. Igjen. Han har gjort det igjen med meg om 18. Ok. Så jeg vet ikke helt hva som er den. Men hva er hensikten nå? Jeg har ikke følt med. Hva burde du snakke med? Hva ser jeg til han? Han begynner å... Hvor han kommer, er det noen som er enige med han, Konrad? Nei. Nei, hør du galt. Da hadde vi jo sagt at vi var enige og gjort noe. Hvis jeg hadde vært enige, så hadde de sagt det til Stian. Alle står ved din side, Stian. Og det vet du. Men da vet jeg hva han kan si og sånn. Mm. Du glemte sist jeg sa til deg. Hva da? Jeg pratet til deg, da står du foran meg. Hva var det jeg skulle gjøre hvis jeg hørte du gikk bak ryggen min en gang til og pratet dritt om meg, og hvordan jeg burde bli, og hvordan jeg burde være, og hvordan jeg ikke skal være? Hva? Jeg har ikke pratet dritt om deg etter det, hva? Hva er det jeg har sagt ditt? Hva er det jeg har sagt? Det vet du jævlig godt selv, jeg trenger ikke å ramse opp hva du har sagt. Jeg har fått høre hva du har sagt. Jeg gjør ikke det. Er det sånn at du ønsker å stå på den siden du står på nå, eller vil du stå på den siden vi står på? Så jeg ønsker heller å stå på siden du står på, sånn ja. Det virker nå. Ja, det burde du ønske. Nei. Nå begynner jeg å bli jævlig lei. Mhm. Er det noen her så... Føler du at det er noen som er her så er enig med deg? Litt kontekst. Konrad har blitt litt sint før og ville at Marton skulle ta over som leder. Jeg har sett opp litt om etter folk som ikke er enige med det da. Og så har det skjedd et par ganger nå. Og da blir Stian sint. Jeg lurer faktisk fortsatt på hva jeg har sagt nå. Jeg forteller jo hvordan vi driver det. Jeg forteller jo både til meg, hvordan jeg driver ting, hvordan vi holder på, hva vi gjør gale. Alt er jo gale det vi gjør. Hvorfor er du med oss da? Jeg skjønner ikke det, men jeg er ikke med i den tanken da. Ja, men det nytter ikke, Konrad. Det er ikke det vi vil frem til. Du må stå for det du sier. Det går ikke an å bare peise ut det du sier, hele veien. Ja. Du må skjønne at den blir drøst lei. Forstå. Hører hva du sier. Vi er på vei å komme til topps, og det er der vi vil. Mhm. Ja. Jeg kan trekke meg tilbake, jeg. Jeg skjønner ikke helt hva som er hensikten med å snakke piss om de som er langt over deg. Hva oppnår du med det? Jeg oppnår vel ikke så mye med det da. Nei, det er vel mer tvert imot. Da kan det begynne å bli farlig. Når du er så langt under, selv meg, så synes jeg det er jævlig bålsida å prate piss om meg.
Ja. Jeg ser den, og det er vel kanskje det. Jeg skal stoppe. Hva taper jeg om jeg putter tre kuler i trynet ditt? Hva taper jeg på det? Nei, vel altså, du taper liksom mye på det for din del, vil jeg tro. Ikke sant? Taper en sjåfør, det er vel... Ja, det er ikke all verden. Nei, nettopp.